jeg kjenner opp her. Vi har tatt svær ørret, og jeg har sett det går mange kilo svær ørret ut her. 3-4 kilo, og nå satt du to ståstenger her, da var jeg klissvått sett, jeg må skifte ut, og det, nå ser jeg en vakre, en diger ørret, den er kjempestor, akkurat der vi har kastet ut, så den er like rundt der hvor marken ligger, for håper han går på nå. Så den er på stangen der, skal vi se. Dette er den der. Ja, det er den. Der, oi, oi, oi. Den stangen her som ikke har noe særlig snøre heller. Og dette er pent fisk, tror jeg. Håper den er pent fisk, Aspen. Den, her går det pent fisk. Det er fra før. Den måtte ha veldig pent, altså. Jeg har nesten ikke snøre på den stangen her, vet du. Selvfølgelig måtte den gå på den. Så når jeg kom hit, så var det svær øret på over 2 kilo til jeg smikk og vaket her. Og gikk på med en gang jeg slang ut, men i hvert fall fått meg tørre klær, så nå blir jeg nok her noen dager, for dette et fantastisk fisk. Det er noe farge på kjøttet her, da. Det er jo ikke å undersøke det. Da kan vi få seg noen hyggelige overraskelser. Det er alltid man får det. Det hender at det... Det var ikke de rødeste, sier du. Jo, det er noe skurre. Får vi se. Ganske fin. Ganske fin den der, altså. Det var litt av en tur, altså. Man bør ikke gå inn på teltfjellet med så små telt som dette her. Det er ikke noe plass, og det er bare sur, altså. For jeg har en stiv kuling ut, og alt er vått, og... Man bare gjør seg å få ulla. Ulla innest, altså. Det er trangt som bare den her, vet du. Det skulle aldri vært lov å bruke den lille titte her. Den kald, vet du. Kald som en bikkje. Men det beit hele tiden. Så må det bli litt varmere i luften, altså. Jeg tror vi får mye penfisk, men vi har fått en svære nå. Mange små og sleppt ut, og... Så nå er egentlig hele turen vellykka bare nå allerede. Men nå er klissblaut og nesten ikke noe mat igjen, og sånn. Så vi lager meg litt rødt nå. Nå er klissblaut, da er det viktig at man ikke... faller for den fristelsen å bruke de kjerneklærene man har, men bare få ull innerst og så ta på seg de våte klærene utenpå der, så man tørker klærene mens tørker kroppen litt og så tørker det våte klærene på seg selv mens man holder på. Man må beskytte de der kjerne litt sånn vindvifte her nede og tørker tærene. De kjerneklærene de må man beskytte for enhver pris, altså man må aldri bruke de før det er nødt livsnødvendig, åtte jeg på å si. Bare på med våte klær igjen, og så tørk den på kroppen. Det er så deilig å komme i litt, begynner å få ulla innerst, og jeg gjør ikke så mye om det er sånn våte klær oppe, altså, for ulla varmer allikevel. Så man bare får i gang brenneren, da. Og da blir det litt varme i telt, og begynner å koke litt koke litt kaffe og litt, lage litt mat, se om man skal lage noe steik ørret nå da, for å se hvordan det blir. Skal jeg egentlig ikke drive med dette inn i teltet, vet du, men man gjør jo det, ikke sant, man har ikke noe valg. Tenner den der, altså. Ja, den tente. Kjenner å komme harmen med en gang. Nesten skal ikke noe til inn i teltet, så er det varmt med en gang, og det er så godt. Men nå er det på tide med litt hygiene også, da. Kjente jeg fikk av meg de sokka der, altså nå, så det er godt for... Det blir sånn inn på fjellet, vet du, når man svetter og klisser åt 6 ganger om dagen, og bare tørker klær her på kroppen, og... Det lukter så ille at man blir kvalm av seg selv, vet du. Da er det på tide å gjøre noe. De smårette, de var mye rødere i kjøttet, så jeg tar og steiker dem. Så, for den store, den sto i elva. En litt elveaktig opplegg, så jeg tar den og koker den, ja. Jeg koker fisk på tur. Jeg liker så godt å krydre opp, lage sånne koteletter, og så får du krydre av kjøttflatene veldig godt. Jeg synes det er en bedre måte å steike fisk på. Eller koke den der skjæreørreten. Den er ikke så rød. Det ser bra ut det der, vet du. Den
med halvkilos fiskebiter. Det er egentlig sånn havsalt. Jo da. Det gjør seg... Det gjør seg godt for meg. Fuktig stilongs skal jeg i hvert fall under meg. Jeg har en våt stilongs, så jeg er nødt til å få tørka. Så da må man bare gjøre seg litt sterk, og så... Ja, jeg har gått nå, endelig fått litt varme i kroppen, og så på med en tyte vann ut av anklet på nå. Å, fint i katt, altså. Dette er litt av et liv. Men det er det som må til. Å være på tur lenge, så må man få tørre klær. Og her altså er det tre dager. Dette er midt i juli, for å si det sånn, så man kan ikke forvente at det blir noe bedre. Det blir bare verre. Så man må få tørka klær, da. Se om det koster. Samene, de er gode til å gå i fjellet, altså. Eller helt tatt, at de har tilpasset seg det livet her inne. Det er helt ufattelig dyktig gjort, altså. Med koner og unger og bikkjer og alt. Og få systemet til å gå rundt over tid her inne året rundt. Det er... Bare ta meg hatten for dem, altså. De er flinke. Men de er morsomme, vet du. De er så lakoniske, de samene. Jeg møtte henne i går. Jeg hadde slått opp leieren, han kom over vidda, og han liksom bare trillet over viddene, altså. Og bare, så stoppet han, og begynte å kauke ned til meg. Satt han opp i en fjellskråning der, og... Blir det noe fisk, eller? Og... Nei, men han kunne fange fisk, det var bare å... Tok han 5 minutter, eller så fanget han fisk på alle forhold. Og så skulle hun videre da, og så spurte jeg, «Jeg er langt i garderjævri da», prøvde jeg å gjøre sånn sameopplegg, ikke sant? Og så «Nja, nja, hva skal vi si? Det er litt langt.» Så samene der går de, «Ja, det er ikke langt. Ja, det er litt langt, og det er langt.» Så den same sier det er langt, da... Da er det veldig langt. Så i og med at dette her var litt langt, da, så tok det bare 4 timer med knallvarm marsj. Det var litt langt. Og så bare ramte den videre over vidda der. Han bare, jeg skal ta og sleppe meg over den skråningen her. Jeg går vi og drypper blod, svette blod for å komme over haugen, vet du. Og den bare, jeg skal sleppe meg over den haugen her. Den sekken på ryggen, den bare trillet og går over horisonten der, vet du. Samer, altså. Ok, da begynner nattskiften her, så spørsmålet da skal vi velge mellom de våte sokkene, eller de klissvåte sokkene. Så da tuner man seg nedover til de klissvåte, for man blir allikevel klissvåt i løpet av 5 minutter, så da kan man like gjerne ta de med en gang og spare de halvfuktige som kanskje de klarer å tørke i soveporten. Smerte er en illusion, altså. Så disse er det våte kalsongerne her, da. Ai, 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 ai. Værst er at jeg har jo den der vadebuksa min, vet du, som egentlig er den beste å bruke, men så lenge jeg klarer, så sparer jeg den, for jeg skal ha et par 3 dager til, hvor jeg, hvis det været her bare varer, så må jeg ha... Når syken min bryter sammen i morgen, så må jeg ha en tørr variant også, for da skal jeg på dagstur. Så det er vann i fjor. Var en kamerat vane. Nei, fjor, sier jeg. 10 år siden. Da var den med og hadde på en gigantisk ørret som gikk og nappet på flueduppen hans, den grønne kasteduppen. Den gikk han og slukte på. Så han fikk ikke opp den, da. Så hele hensikten med turen i år er å gå og fange tilbake den, da, for å finne den, for den var over 5 kilo. En superørret. Og det var et lite intetsigende vann, så jeg tror ikke det er så mye fisking der, for folk bare går forbi det. Så jeg håper med at den ørretten skal være 10 kilo stor nå. Den skal jeg ta i morgen. Der har vi den. Der, mens jeg filmer. Har du sett? Den er stor. Dette er de gode dagene, da. Da blir det bare kaldere og bare åpere.